Nå har vi kommet til gravstedet på Trollhaugen. Og dette stedet valgte Edvard Grieg seg ut helt selv. Han var på rotur her ute på Nordåsvannet, kom tilbake her sammen med naboen og den gode vennen Frans Beyer. Og så ser Edvard Grieg da at som siste kveldssolen lager sånn fint lys oppe på fjellet her, og så sier han at her vil jeg hvile for bestandig. Det er det vi vet at har vært utgangspunktet for at han ønsket å bli gravlagt på sin egen eiendom. Og så var det da Griegs fetter Jacques Bull, arkitekt, som tegnet stedet her, som også har designet denne klippegraven da. Så Grieg døde jo da i september 1907. Han ble kremert. Han var visstnok den syvende i Bergen som ble kremert. Og urnen med asken da ble satt inn i fjellet her i 1908, så året etter. Og så ble jo den graven åpnet igjen faktisk da Trollhaugen ble solgt i 1919. Da solgte jo Nina eiendommen her, hadde problemer med å klare de økonomiske forpliktelsene med eiendommen. Så ble den solgt til Griegs tremenning Joachim Grieg, som hadde stedet som et sommersted i noen år. Da ble urnen fraktet til Sankt Jakobs kirkegård ved Statsporten. Og det var, og den var der noen år, fra 1920, og så ble den da tatt tilbake igjen her senere. Og så ble jo da stedet gitt til Fana kommune, daværende Fana kommune. Og planer for museum begynte da å ta form. Så ble graven åpnet enda en gang da Ninas aske kom fra København. Hun døde i 1935 i København, og som 90 år. Hun ble jo gammel, og 1935 var det. Og i 1936, på 15. juni på Griegs fødselsdag, så ble hennes aske satt inn i graven her. Så her kan man se også at det står Edvard og Nina Grieg, en sånn runeskriftaktig skrift her på utsiden. Så hvert år så legges det krans på graven her med en liten tale på 17. mai da. Sånn 17. mai-tradisjon.